Og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal! Det er lille julaften i dag, og vi feirer da en liten julaften sammen med pappa og den siden av familien min. Og Victoria er med på første gang og feirer litt sånn jul med oss her. Nå har du hilset på alle. Ja. Det gikk bra. Det gikk veldig bra. Skulle jo egentlig til Polen, ja, faen, men så ble ikke det noe av allikevel. Så det som står i Dagbladet er tull. Jeg tenkte bare å starte vloggen her. Vi er i Fredrikstad på lille julaften hos kusina mi. Jeg gleder meg kjempemasse til å feire lille julaften i dag og julaften i morgen. Så skal jeg vlogge det jeg kan. Følg med videre. Husk å abonner på kanalen min, trykk på bjella ved siden av og følg meg på sosiale medier. Og så starter vi den julevloggen her. Dere, vær så god! Da er vi stranda i Fredrikstad. Vi kommer oss ingen vei, fordi som dere vet så har jeg lånt bilen til mamma. Men bakhjulet har låst seg, eller fryst fast, eller et eller annet sånt, så det går ikke an å kjøre. Så nå står vi her da, og har fått masse hjelp fra mamma. Og jeg og Victoria kommer oss ingen vei. Og vi har liksom prøvd å kjøre sånn frem og tilbake, men hjulet sitte fast. Vi har lagt merker i veien, liksom. Der, da. Så har vi kanskje maling. Det er kanskje maling din. Ja. Det blir ikke hardt nok. Den der, der. Oh my god! Kødder du? Hold litt fram. Hold litt fram. Gå bak, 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 bak. Bare forsiktig. Støtt der. Her så høy. Ja, det er bra. Fy faen! Pass deg, da får du hele det huet. Nei. Fremover? Ja. Så har du... Er du fornøyd da? Er du sikker? Det må jo være julen, eller? Sikker, jeg ser den. Jeg vet ikke, det var tatt av julen. Ok, da. Nå snurrer det i hvert fall rundt, da. Nå snurrer det som bare faen her. Nå snurrer det rundt. Sett på julen ordentlig nå, da, så ikke vi kjører bort av E6 nå med julen ved siden av seg.
Herregud, for en kveld. Altså, jeg følte jeg ødela jula for alle nå. Men vi har i hvert fall kommet oss hjem. Vi fikk ordnet bilen. Altså, først så ødelegger jeg bilen til mamma. Men så fiksa vi den. Og ikke nok med det, så ødela jeg jula til alle sammen også. Altså, vi holdt på å stå utenfor der en time. Og det er iskaldt ute. Nå har vi endelig kommet oss hjem. Vi fikk kjørt tilbake til Oslo. Jeg var livredd, så vi kjørte ganske sakte. Jeg var redd for at vi kom til å miste hjulet på motorveien, liksom. Jeg sa det til de andre da vi skulle kjøre, at det, hvis dere ser en bil på motorveien uten et hjul, så er det oss. Så gjerne stopp og se om det går bra da, for en dag. Og selvfølgelig så måtte jo det skje med meg. Det er min flaks. Enten så var det at bremsene eller et eller annet sånn hadde fryst igjen, eller fryst sammen. Eller så var det et eller annet gærent med liksom hjulet, at det hadde låst seg. Jeg hadde jo satt på brekket, og det skal man tydeligvis ikke gjøre når det er så kaldt ute. Altså, tenk om jeg og Victoria hadde stått der alene et eller annet sted. Vi hadde jo ikke klart å ordne det der. Nei, god jul da, folkens. Klokken er litt over 12, så det er faktisk julaften nå. God jul, Lucifer. Det er julaften. Gavene som jeg da skal få fra pappa og de, tok jeg med hit, sånn at jeg åpner de i morgen på julaften hos mamma og de. Og så ga jeg da pakkene som jeg skal gi til de. Så vi åpnet faktisk ingen pakker i dag. Så blir det flere pakker i morgen. Så det er... God morgen! Det er julaften, folkens. Og vi har akkurat stått opp. Klokken er 10. Nå skal vi liksom se på julekalender før Tre nøtter til Askepott begynner på TV. Vi har tent lys. Vi har selvfølgelig tent alle lysene der. Jeg skal åpne godtestrømpa mi, som mamma kom med i går. Vi skal ta julekortbildet til Instagram. Og nå lager vi først kaffe og kakao. God jul, baby! Åpne de nå, fordi den ene er til begge to, og den ene er til meg. Jeg er jævlig spent, faktisk. Det her er godteri. Godteri? Tror jeg. Det er fra Island! Sjokolade fra Island. Og... Det er lavasalt! Det er fra Island! Den kan vi ikke bruke. Oh my god! Tusen takk, Christiana! Love you! Love you! Tusen takk! Herregud, han har tatt godteriposen, så prøver han å spise den. Det går bra, det er jul! Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? Cause in the echo of your silence, klar for julaften. Det er du og baby. Du skal hjem til foreldrene dine. Ja. Jeg skal til mamma. This is my outfit for today. Et shirt. Og en skjorte. Nå har jeg dårlig tid, så nå må jeg løpe.
across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. Ja, tusen takk for dottsakken, mamma. Vær så god. Sa i går at hun har plukket den ut selv. Så nå jeg faktisk ganske spent. Jeg har ikke vært det bra. Den bare viser. Takk, du er den beste i verden. Du får meg alltid i godt humør. Du er min beste samtalepartner. Det er ingen jeg kan le sammen med som deg. Blæ, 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 blæ. Det var koselig. Tusen takk, Julia. Den her kan du ta. Den var søt. Å, det står navnet mitt på den. Mormor fra Isabel og Sander. Nå skal vi hjem. Mamma skal kjøre meg og Victoria hjem. Og jeg sitter her mens de skraper bilen. Men det skal sies at jeg prøvde å skrape. Jeg var liksom, skal jeg skrape? De bare, nei, sett deg inn. Så jeg fikk ikke lov, faktisk. Så ikke skyld på meg, jeg prøvde. What a day, what a day. Christmas Eve. Vi hjemme. Klokken kvart over ett. Skal gi deg hål på hva jeg har fått til jul. Er dere klare? Er dere? Er du og dere klare for en hål? Ja.